Her går det nå. Men stå på bakken, jeg vil bare prøve. Nei, jo! Nei, jo! Jeg vil stå på. Men jeg vil det. Nei, du vil Du ikke vet ikke hva jeg vil. Du slår jo fort, da. Jeg tar det take hva du vil. Du må ikke se på kamera, da. Men du ikke rumpa. Ikke film rumpa mi. Jeg er litt sånn ikke. Au! Det her. Jeg skrapa i bakken. Oh my god. Det ble mye anning. Det var ikke morsomt. Det er ekkelt å stå her sånn, hvis jeg detter, og så detter jeg faktisk bakover. Åh, shit, da. Men jeg sa ikke. Fint å se på rumpa di, Sara. Oh my god! Stopp, stopp, jeg kan